Jeg heter Sonja Krohn og billedkunstner, fredsaktivist og med i en liten aktivistgruppe til Norge ut av NATO. Velkommen og takk til dere som har kommet for å vise deres støtte til Julian Assange. Det er blitt litt vått, dette, jeg skulle si. Denne saken angår oss i Norge på en smertelig måte. Som USAs lydige allierte er vi medansvarlige, og også ansvarlige for å vite hva vi er med på. Det er ikke bare her folk stiller opp for Assange i disse dager. Rettssaken om utlevering av Assange til USA starter jo nå på mandag den 24. i London. Og der vil det bli en stor demonstrasjon og konsert den 22. Og i flere byer i Australia, Assange hjemland, vil det bli markeringer. Og i USA, i Washington og New York, blant annet. Og i flere byer i Europa. Og i Bergen kommer det også en demonstrasjon på mandag. Så støtten til Assange vokser, tross sviket til storparten av vestlig presse. Første taler er Moxnes. Hvor er han her? Der er du, ja. Altså leder av partiet Rødt og stortingsrepresentant for partiet Rødt. Takk for det. Og takk for invitasjonen til å komme for å markere et viktig krav. Så mange vet, så ble WikiLeaks-grunnlegger Assange arrestert i England da amerikansk press gjorde slutt på 8 års asyl i Ecuadors ambassade. Og så vil USA ha Assange utlevert og straffet for publisering av hemmelige dokumenter. Disse dokumentene, det de avslører, det er maktmisbruk, det er forbrytelser fra USAs myndigheter, som drap på journalister, krigsforbrytelser, tortur, militærkuppstøtte, og også skjult inngrep i prosesser i demokratiske land over hele verden, blant annet også i Norge. Men i USA, som har utnevnt seg selv til leder for den frie verden, så er ikke de ansvarlige for torturen og forbrytelsene som stilles til ansvar. Men det er altså WikiLeaks som skal knebles og straffes, og på en så brutal måte at også andre skal skremmes til taushet. FN har en spesialrapportør for tortur. Det er også en arbeidsgruppe mot vilkårlig fengsling. Ifølge dem så har Assange i 8 år vært utsatt for psykisk tortur og illegitim frihetsberøvelse. Og det er dessverre liten tvil om hva som venter Assange ved en utlevering til USA. For det er nemlig WikiLeaks-kilde, soldaten og varsleren Manning, vært utsatt for det som FN kaller umenneskelig behandling fra USAs myndigheter. Og det sier også at det er risiko for at Assange vil oppleve tortur om han blir utlevert til USA. Det er mange autoritære stater som både forfølger og mishandler varslere, journalister og utgivere. Men USA er i dag alene om å bruke sitt eget rettsvesen til å angripe og forfølge utgivere fra andre land i andre stater, som nå skjer i Assange-saken her i Europa. Og det er det som er sakens kjerne. For som New York Times fastslår, så er det ingen prinsipiell juridisk forskjell
på det Assange nå straffes for, og det vanlige medier gjør når de kommer med informasjon som makthavere helst vil holde skjult. Og hvis USA lykkes i å få Assange utlevert fra Europa, så har de åpnet veien for at andre autoritære stater som også ønsker å gå utover egne grenser for å rettsforfølge og straffe journalister og utgivere i andre land, kan gjøre dette. Hvis for eksempel myndigheten i Kina i neste omgang skal kreve at norske journalister og utgivere utleveres til Kina for å straffeforfølges der, for å ha lagt ut informasjon som er helt lovlig i Norge, ja, så vil det være i tråd med den presedensen som USA nå ønsker å sette og knesette med Assange-saken. Derfor er Assange-saken og utlevering av Assange blant de største truslene globalt mot ytringsfrihet i vår tid. Det er også bakgrunnen for at Rødt, som eneste parti på Stortinget, har tatt opp utleveringssaken mot Assange med regjeringen. Svaret fra regjeringen viser dessverre at for dem så er menneskerettigheter viktigst for å kritisere stater som USA ikke liker. Men hvis det derimot er avgjørende for vår informasjonstilgang og for vår ytringsfrihet som rammes av at vestlige myndigheter angriper våre varslere, ja, da står ikke den norske regjeringen opp for de samme prinsippene som de ellers liker å smykke seg med. WikiLeaks er viktig også for det norske demokratiet. På grunn av WikiLeaks så vet vi at USA i hemmelighet har prøvd å manipulere norske beslutningsprosesser for å dra Norge dypere inn i den brutale og mislykka Afghanistan-krigen. Vi vet nå om USAs brutale kampanje mot den internasjonale straffedomstolen for å sikre straffefrihet for amerikanske krigsforbrytelser. Og vi vet hvordan USA i det skjulte presset norske politikere til å gå inn for det dyreste skattefinansierte innkjøp i norsk historie, nemlig amerikanske kampfly F-35, som er spesialtilpasset USA-ledet angrepskrig og ikke forsvar av Norge. Det skyldes WikiLeaks. De kommende ukene så vil Stortinget behandle et forslag fra Rødt, som gjelder nettopp disse sakene, og som berører Norges aller viktigste nasjonale interesser, og de mest alvorlige beslutninger en stat kan ta, nemlig om krig og fred, og myndighetenes bruk av fellesskapets ressurser. Uten WikiLeaks ville vi ikke hatt informasjonsgrunnlag for en demokratisk beslutningsprosess. Til slutt, hvis USA lykkes i å kneble WikiLeaks og få Assange utlevert, så vil det være et historisk gjennombrudd for autoritære staters mulighet til å gå utover egne landegrenser for å rettsforfølge og fengsle andre lands journalister og utgivere. Det vil også betydelig innskrenke ytringsfriheten og informasjonstilgangen som er helt avgjørende for demokratiet vårt. Derfor så er vårt krav til regjeringen krystallklart. Det er å slutte å dilte etter USA. Det er å stå opp for ytringsfriheten og kreve løslatelse og si nei til utlevering av Julian Assange. Takk for meg. Neste taler er Rune Ottosen, professor i journalistikk og nestleder i Norske Penn, leder av Assange-initiativet, på direkte oppfordring fra far til Julian Assange. Vær så god. Fungerer dette? Hører du? Ja.
Norsk Penn, som også har sluttet seg til dette arrangementet, har som et kjerneområde å arbeide for forfulgte journalister, forfattere og publisister. Vi har et globalt perspektiv på forsvar av enkeltindivider. Den rettslige prosessen mot Assange må ses i et slikt perspektiv. FNs spesialrapportør for tortur, Nils Meltzer, har dokumentert i dagens utgave av Klassekampen at Assanges menneskerettigheter har blitt systematisk krenket siden prosessen mot han startet. Dette har skjedd både gjennom overvåking og trakassering i de 7 årene han satt i Ecuadors ambassade, og gjennom den 9 år lange prosessen mot han i det svenske rettssystemet. Svensk rett reiste aldri siktelse mot han. Assange har ikke fått anledning til å forsvare seg retten, og saken er nå lagt død. Meltzer har dokumentert at bevis er manipulert og saken trenert for å få fokus bort fra det som er sakens kjerne. Og hva er sakens kjerne? Julian Assange er tiltalt for å ha lekket dokumentasjon i 2010 om USAs krigsforbrytelser og grove brudd på menneskerettighetene i Irak og Afghanistan. Allerede etter de første avsløringene startet USAs påtalemyndigheter forberedelsene for å sette Assange bak lås og slå for hans publisistiske virksomhet. Tiltalen vi nå ser er et veiskille. Hvis Assange blir utlevert og stilt for retten, risikerer han 175 års fengsel. Assange er tiltalt etter den amerikanske Espionage Act, som ble vedtatt under Første verdenskrig for å reise tiltale mot faktiske spioner. Man skal være klar over at tiltale etter Espionage Act ikke er som en vanlig rettsprosess. Det er basert på hemmelige forhandlinger og begrenset rettigheter for den tiltalte. Etter flere års arbeid for å finne grunnlag for å tiltale Assange ga president Obama administrasjonen opp. Obamas juridiske rådgivere konkluderte med at skulle man tiltale Assange, måtte man også tiltale New York Times og andre nyhetsorganer som hadde publisert samme materiale med basis i WikiLeaks-lekkasjene. Dette var ikke forenlig med First Amendment, som er den viktigste juridiske garantien for journalister og ytringsfrihetens vilkår i USA. Og vi skal merke oss at president Trump, som i motsetning til Obama vil utfordre First Amendment offentlig, har sagt at prinsippene nedfelt i First Amendment kun gjelder i USA. De som praktiserer ytringsfrihet og utfordrer USA kan vente seg nye anslag i fremtiden. Derfor må saken mot Assange ses på som en test. Hva vil verdenssamfunnet akseptere av anslag mot ytringsfriheten? Vi må derfor si klart fra, grensen er nådd, vi skal stå opp for ytringsfriheten. Strafferammen er i tiltalen er groteskt. Spesielt i lys av det faktum at ingen av de som står bak de mange krigsforbrytelsene som Assange har bidratt til å avdekke, er tiltalt og ikke etterforsket og aldri kommer til å bli det. Maktens utøver gjennom supermakten USA er rasende på de som utfordrer dem slik Assange har gjort. Derfor må vi protestere høylytt når et slik grovt anslag mot ytringsfriheten skjer for våre øyne her og nå. Det er ikke bare Assanges skjebne og liv som står på spill. Alle som driver kritisk og undersøkende journalistikk må se at hvis Assange blir dømt, vil det kunne få konsekvenser for dem og oss alle. Hvem blir den neste, må vi spørre oss. Mens Aftenposten og andre medier som publiserte lekkasjene Assange brakte til veie, vant priser for dem i 2010, er de nå påfallende postøye og står ikke skikkelig opp for mannen som ga dem alle de store nyhetssakene. Leger og advokater og hans far, som har møtt ham i fengsel,
sier han er i en elendig forfatning og preget av mange års trakassering. Men det er tegn som tyder på at det er en økt folkelig engasjement for Assange. Også hans medfanger i Belmans fengselet har reagert på den umenneskelige behandlingen av Assange. Han er nå flyttet fra isolat. I tiden fram mot rettssaken bør alle tilhengere av ytringsfriheten advare mot ringvirkningen og den nødkjølende effekten for kritisk journalistikk dersom Assange skulle bli utlevert. Vi må fortsette denne kampen og følge nøye på rettssaken. Takk. Farrell, we have the honor of WikiLeaks ambassador here, also Joseph Farrell. And he is a British journalist, editor for important WikiLeaks publications, including the Iraq and Afghan war logs at Kabul Gate. I want us all to take a moment and imagine a world where all the crimes of war, all the malfeasance of government and big business is exposed, and where, as a result, these sorts of things don't happen. And now imagine that you're opening your eyes and all you can see around you is four walls, bricks, and you're by yourself. Because this is what's happened. This is what happens when you expose the truth. Julian is sitting in prison. His conditions are... Can you hear me? Can you hear me better now? Julian is sitting in prison. And for what? For having not only exposed all these crimes, but for also giving to the public the resources that they need in order to go and claim justice for themselves and for others. And it's not just Julian. You've got Chelsea Manning also in prison. And is this the sort of world that we want to live in, where you go to prison and you are convicted for having exposed the crimes of other people? If Julian will go from the UK, where his extradition hearing, which begins on Monday, will be heard in front of a judge, but no jury. If he ends up being extradited to the United States, he will be in a secret grand jury where all the jurors are from the Eastern District of Virginia. That means that 90% of them are related to the CIA, the FBI, the State Department, the NSA. There will never be a fair trial for him. And the implications of this are huge. It completely flies in the face of the First Amendment. The United States has already said, as part of their arguments, that the First Amendment doesn't apply to foreign journalists. However, their Espionage Act does apply. They are reaching their arm out, and if they get Julian, then you will never have any publications that deal with national security. You'll be able to extradite any journalist from anywhere in the world. If North Korea wants to extradite someone from Norway, the precedent will be set. And we've been saying that this precedent will be set for a while, and already we're seeing it. The case hasn't even begun. And we're seeing in Brazil the way the government is going after Glenn Greenwald for dealing with journalists. And this isn't about Julian. When Julian first went into prison, his message to the public was, this isn't about me, this is about free press. And that is true. But I think we should also take a moment and think, when will it be about Julian? This man has been detained for 10 years. In 10 years, he has not been able to make a single, solitary, spontaneous decision. And you think, well, when we do not have the luxury to sit by and say, this doesn't affect me, because it does. It affects all of us. And it will affect you as well, because that is where his case will end up going through all the appeals. It could quite easily end up in the European Court of Justice. And so we can't let it be a point that it
becomes about Julian only when he is dead or when he is in the United States. Thank you very much. Neste taler Fredrik Heffermehl, jurist og forfatter, ærespresident i Norges fredsråd, har ledet den internasjonale Valiumkomiteen og initiativtaker til et internasjonalt juristopprop til støtte for Assange. De som Joseph ga et inntrykk av Assange selv og hans situasjon i cellen. De som ikke greier å ha medfølelse med ham på det personlige plan, bør i hvert fall være i stand til å forstå hvilke enorme konsekvenser denne saken har for hver enkelt av oss. Så som jurist så spør jeg, skal USA være overinstans for rettsvesenet over hele verden? La oss bruke vår fantasi. Hva hadde vi sagt om Erna Solberg hadde blandet seg inn og bedt riksadvokaten om at noen skulle få hardere eller mildere straff? I Norge ville det blitt ramaskrik mot et slikt brudd på fordelingen av makt og roller i statsstyret. Det er helt grunnleggende for rettssikkerheten at statsadvokater og dommere skal være selvstendige og følge lovene, ikke brukes politisk. Folk skal ikke kastes i mørke fangehull, slik eneveldige fyrster gjorde i middelalderen. Hva så om Solberg hadde ringt til statsminister Skvernelis i Litauen og bedt ham gå på TV og fortelle verden at Litauen nå starter en etterforskning av Jonas Gahr Støre? Og deretter hadde møtt opp i Stortinget og hevdet at dette var helt i sin orden. Lett å forstå at dette er en vill fantasiverden. Men ikke for Julian Assange. For ham er politisk rettsforfølgelse blodig virkelighet. Sveriges aktorer jukser med fabrikerte voldtektsanklager. Britiske aktorer presser Sverige i private e-mail. Dere våger ikke å trekke arrestordren, som bare ikke var grunnlagt overhodet. Ecuador lar seg presse til å direkte sende til CIA lyd- og filmopptak av Assange i ambassaden. Av alt han foretar seg døgnet rundt. Ecuador bryter asylretten, åpner dørene til ambassaden, lar britisk politi forsyne seg med Assange, og lar CIA forsyne seg med alt han har av papirer, computere og rettsdokumenter, eller underlag for å føre sitt forsvar i rettssak. Enhver jurist ser hvilke uhørte og uhyrlige misbruk av myndighet som her er begått. Heldigvis har FN en rapportør om tortur, Nils Meltzer, som kan lese svensk
og kan se hvilke juks som er begått av svensk påtalemyndighet, og han har fordømt at fire nasjoner har gått sammen med all sin kraft om å knuse en journalist for hans enestående avsløringer ved avansert bruk av datateknologi. Julian har ikke gjort annet enn det vi alle bør gjøre. Prøve å stanse stater som begår krigsforbrytelser. Han har med sin ekstraordinære begavelse avslørt grove forbrytelser. Supermakten USA har ikke villet straffe landets egne for krigsforbrytere og rette opp sin politikk. I stedet er hundrevis av personer satt i arbeid med å forfølge varsleren Assange og gjøre det klart for oss alle, især journalister, at enhver som avdekker USAs militære forbrytelser vil bli forfulgt til verdens og livets ende. Dermed er middelalderen tilbake. Rettsvesenet brukes politisk. Enn noen gang. Nå er det ikke egen fyrste man skal frykte, men et fordekt samspill mellom hemmelige tjenester i alle de vestlige land. Rettsinstanser over hele verden blir overstyrt i saker som har med militære forhold å gjøre. USA misbruker makt som fyrstene i middelalderen. Det er det vi nettopp har sett for åpen scene i riksrettsforhandlingene i USA. Trump var anklaget for å ha opptrådt unfair mot en utfordrer i neste valg. Dette ble dekket av verdenspressen, helt bevisstløst, som et internt amerikansk anliggende. Men det er jo nettopp dette bruddet på maktfordelingsprinsippet, og at man altså ikke bare bryter det i eget land, men at man over landegrensene griper inn politisk i rettsvesenets virksomhet. Det var det riksrettssaken handlet om. Også i norske media var dette et indrepolitisk amerikansk tema. Men betydde saken mye for borgere? Var det selvsagt og helt i orden at Trump presset andre lands politiske ledere til å bruke sine rettsapparater slik USA ønsker? Var ikke det å underminere rettsvesenets selvstendighet og integritet og rettssikkerhet og menneskerettigheter i hele verden? Heldigvis, vi er med i NATO, vil mange tenke. USA er vår fremste venn, og dette rammer jo ikke oss. Britene, som her altså gjorde hva de kunne for å hjelpe USA med å knuse Assange, ja, de er faktisk også et medlem av NATO. Og Sverige, som var roten til å starte hele denne rettsprosessen, kafkaske rettsprosessen, er og søker å bli medlem. Så Julian Assange er en ekstremt grov og klar illustrasjon på at middelalderen er tilbake. Vi, vår regjering, våre rettsinstanser og media bør tenke grundig over hvor robust rettsvesenets integritet er eller vil komme til å være i Norge når presset blir lagt på oss. Assange fortjener takk og belønning. Gjerne en Nobelpris. Ja! Som jurist har jeg tolket Nobels vilje. Det er første gang det er gjort på 108 år, da jeg utga en bok om det i 2008. Nylig har vi lagt ut de egnede kandidatene for 2020 på Facebook. Det er 36 personer som fyller kvalifikasjonene. Assange har utfordret overtroen på sikkerhet ved militære midler. Altså det Nobels fredspris skulle handle om. Han er hatet av USAs militærindustrielle kompleks.
De må ikke lykkes i å få hevn. Utlevering til USA vil være et maktovergrep av historiske dimensjoner, og det vil være slutt på rettsvern i verden slik vi kjenner det. Takk. Tusen takk, og da lurer jeg på om vi skal prøve et slagord. Ingen utlevering av Julian Assange. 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 Ingen utlevering av Julian Assange!